Her noen tall og fakta om vold i nære relasjoner i Norge. 9240 ungdommer mellom 12 og 16 år svarte digitalt på en norsk undersøkelse om ungdoms erfaringer med vold og overgrep i oppveksten. NKVTS-rapport 4/2019. Her hva forskerne fant ut. Hvor vanlig vold i nære relasjoner i Norge? 1 av 20, det vil si 5%, har opplevd alvorlig fysisk vold. Det vil si de har blitt sparket, slått med en hard gjenstand, banket opp. 1 av 5, 20%, har opplevd mildere vold, som lugging, klyping, klaps med flat hånd. 1 av 5 har opplevd gjentatt psykisk vold fra foreldrene. Nesten 1 av 5, 18%, har opplevd at mor har blitt utsatt for minst en type fysisk eller psykisk vold. 14% at far har blitt det. 7% har sett en voksen slå søsken. 1 av 20, 5% har opplevd seksuelle overgrep fra en voksen. Av disse 1/4 fra en forelder. Hvem mest utsatt for vold i nære relasjoner i Norge? Det større risiko for å oppleve alvorlig vold i familien om familien har økonomiske problemer, foreldrene har rusproblemer, noen har psykisk sykdom, eller foreldrene har vært kriminelle. Det større risiko for å oppleve vold i nære relasjoner hvis du bryter med normer for kjønn og seksualitet. Det større risiko for å oppleve vold i nære relasjoner hvis du har en funksjonsnedsettelse. Og det dobbelt sjanse for å oppleve seksuelle overgrep om du jente. Og det betyr også at det mange som opplever dette som gutter. Det dobbelt sjanse for å oppleve alvorlig vold hvis foreldrene har innvandrerbakgrunn. Selv om mange utsatt for vold i nære relasjoner, betyr det ikke at vi må godta det, men at vi må gjøre mer for å forebygge og stoppe det. De som har blitt utsatt for vold, har en større sjanse for å bli voldelige når de blir voksne, eller bli utsatt for vold igjen og igjen. Kjenner du noen som opplever noe av dette, og hvordan kan du hjelpe dem?